Yes, folkens, da ja, jeg gikk fisk, tatt oss turen til Storsjøen i Odern. Her ser vi, der kommer en båt. Det er Roger og Nanna, storfiskere. Så vi prøver å lære litt av de. Og nå er det abborrfiske som gjelder med jigg. Så vi får se. Plutselig, følg med. Kanskje det blir fiskedag. Jeg håper det, Nydelig! Der har vi en. Den er fin. Den er fin, Rune. Dette er hovfisk. Nydelig! Deilig! Det er nydelig, altså. Har vi hatt kjeksen? Ja, kjeksen. Ja, kjeksen i rumpa! Stupefisk! Her satt den! Her satt den! Ja da! Nydelig! Deilig! Ikke så stor, men den er på! Ja da! Nydelig! Her har vi en. Den er dagens fineste! Endelig! Jeg vet ikke. Ja, begynner å nærme seg noe nå, da. Ja. Nei, vi kan prøve å ta den sånn. Det er moro! Endelig litt størrelse på den. Der, ja! Nydelig! Vakkert, altså. Hæ? Har du sett så fin abbor? Nydelig! Nei, der har vi den. Ja, det er nydelig! Nydelig! Dobbelbett! Ja, det er nydelig! Å, den er fin! Den er fin, denne her også! Her har vi to nice visker! Åh! Hæ? Å, se! Fy faen! Her skjedde det plutselig nå, altså! Nydelig! Åh, det var dagens største! Åh, se på den! Den var fin! Jeg tok den igjen. Åh, se, den er svær. Åh, den som, ikke den jeg har, men den som... Åh, den er fin. Åh, den er fin den jeg har. Ja, da. Det er moro, Kato. Nå er det moro. Se på staga, se på den som bøyer seg. Se på min. Og så Rune. Åh, den er fin. Nydelig! Nei, åh! Åh, den er fin! Åh, den er fin, Rune! Den er fin, den! Jeg må ta hoven, da. Den må ta bilde av meg også. Se det da! 1250 gram, 45,5 centimeter. Ja! Nydelig! Ja. Da er det bonuskast! Ja da! Kveldens siste kast satt en liten rakkare! Nydelig! Se på ubben! Ja da! Her har vi den igjen! Ja da! Og så nydelig! Nydelig opp!